Hun står i kampen for menneskeverdet, både for født og ufødt liv. Hun skulle dermed kanskje vært mørkemann hun også. Problemet er, hun er kvinne. Og det er vel diskriminering, noe som regjeringen bør ta tak i snarest. Vi ønsker velkommen til Liv Skjeggestad Thoresen. Jeg er glad for å være her sammen med dere i dag. Først må jeg si at jeg var veldig spent på to ting. Og det ene var hva slags musikk fikk jeg. Og det andre, hvordan det funker når dere faktisk skal sitte stille på en stol siden klokka ni. Kan ikke alle bare reise seg? Som gammel sykepleier er jeg veldig opptatt av blodsirkulasjonen. Som du kan snu deg samtidig til den som står ved siden og si at du er helt unik, du. Og så, rist litt løs, og så er dere klare for den siste innspurten. Må dere ikke fortsette å bare stå og prate med hverandre da, for nå vil jeg snakke litt jeg også. Jeg har sett frem til å være med og inspirere dere enda litt mer i forhold til det engasjementet som dere som er her i dag allerede har for menneskeverdet. Det har vært en veldig god oppvarming. Jeg må gi kredd til denne ungdomspolitikeren på 17 år fra Rogaland. Der vil jeg gjerne snakke med etterpå om du er her, for det var fantastisk flott det du sa. Vår felles utfordring er, hvordan kan vi hjelpe mennesker i dette landet vårt til å se at alle mennesker har en verdi? Helt uavhengig om vi er født eller ufødt, frisk eller syk, ung eller gammel. Vi kan alle være noe for andre og bety en forandring i medmenneskers liv, både som enkeltmennesker og ikke minst som kristne, kan og bør vi også bety en forandring i samfunnet. Menneskeverdet trues på flere områder i dag i vårt eget land. Og som leder av livsvernorganisasjonen Menneskeverd er vi spesielt opptatt av barn i mors mage, som er spesielt utsatt og behøver et styrket rettsvern. Visjonen vi jobber etter i Menneskeverd er et samfunn som prioriterer livsrett, likeverd og livshjelp høyest. Å være en stemme for de stemmeløse og bidra til at mennesker i sårbare faser får et styrket vern, er noe av det viktigste vi kan gjøre. Hvordan vi behandler våre medmennesker sier veldig mye om hvilken retning vi går i som samfunn. Alle mennesker er like mye verdt, helt uavhengig av hva vi evner å prestere, eller om vi har diagnoser eller avvik. Og dette må vi fortsette å formidle. Det er en stor urett at barnet i mors mage ikke har noe rettsvern før uke 12. Fram til uke 22-23 er det et gradert rettsvern, der barn med sykdom og diagnoser er spesielt utsatt. Vi kan i dag med tidlig ultralyd og blodprøver finne ut veldig mye om barnet før det er født. Noe som gjør at vi stadig stilles inn for nye dilemmaer og vanskelige valg. Hvor frisk må man være for å bli født? Er det opp til legen eller foreldrene å avgjøre dette? Og hvem kan si noe om andres livskvalitet? Skal noen barn spares for det å bli født? I Menneskeverd jobber vi med å formidle biologiske sannheter og reelle fakta om hva som skjer med barnet tidlig i svangerskapet. Og det er faktisk sånn at det er et biologisk faktum at i det øyeblikket den genetiske koden settes, i befruktningsøyeblikket, så er dette livets startpunkt. Vi må hjelpe. Ja, det er verdt minst
en applaus. Og det vi må hjelpe mennesker til å se er at dette lille menneskelivet har en verdi allerede fra dette tidspunktet. Visste du at hjertet til det lille barnet slår allerede etter 3 uker? Og hva hadde skjedd med vår kollektive bevissthet rundt ufødt liv om vi tok inn over oss hva dette innebærer? Vi ønsker å oppdatere, inspirere, utfordre og kaste nytt lys over etiske spørsmål som før eller senere faktisk berører oss alle. Derfor har vi 2 unge som reiser rundt i hele landet for å undervise konfirmanter og ungdom. Vi har tro på det å endre holdninger. Enhver har rett til liv, frihet og personlig sikkerhet, står det i FNs menneskerettigheter. Retten til liv er et viktig fundament i vårt demokratiske samfunn. Den uttrykker den grunnleggende livsrett vi har som enkeltmennesker. Men dette er dessverre ikke en selvfølge før barnet er født. Vi setter så altfor lett skille mellom verdien av barn før og etter fødsel. Som jordmor vet jeg at det skjer ikke noe markant forandring i fødselsøyeblikket, annet enn at barnet må puste selv og ta til seg næring. Miraklet skjer lenge før det lille mennesket ser dagens lys, og deg og meg. Jeg tror det kommer generasjoner etter oss som ser at det er en helt naturlig link mellom født og ufødt liv. Der kampen for likeverd og rettferdighet er like selvfølgelig når det gjelder barnet i mors mage, som den i dag er for utrydningstruede planter og dyrearter. Vi ser i dag at den medisinske utviklingen går i hurtig tempo, at de teknologiske framskrittene de går så raskt innenfor bioteknologi at refleksjonen følger ikke med. Det kommer sånn der haleheng etter. Og det er sånn at gjennom tidlig ultralyd og blodprøver så kan vi i dag få vite det meste om barnets egenskaper allerede, tidlig. Men er dette nødvendigvis et gode? Bioteknologirådet har fått oppdrag av helse- og omsorgsministeren til å gi råd til revidering av bioloven. Denne våren skal det blant annet ta stilling til hvordan vi skal regulere blant annet assistert befruktning, fosterdiagnostikk, genterapi og gentester i Norge. Og vi er opptatt av å reflektere over konsekvensene av de valgene vi tar som samfunn. Og at vi blir bevisst på ringvirkningene av valgene. Sammen er vi opptatt av at teknikken skal brukes til et gode for mennesker. At etikken skal styre teknikken, og ikke motsatt. Dessverre ser vi at utviklingen innenfor medisinsk forskning ikke nødvendigvis ivaretar menneskeverdet, slik som vi som samfunn burde. Det ville være alarmerende dersom helsemyndighetene skulle finansiere og oppfordre til en systematisk leting, enda mer enn det gjøres i dag, etter Downs syndrom, da faktisk den eneste behandlingen som finnes er å fjerne barnet. Følg med på hjemmesidene våre på menneskeverd.no på lørdag. Spesielt, da er det markering av den internasjonale Downs syndromdagen, og vi kommer til å ha en aksjon som vi ønsker at så mange av dere som mulig er med og sprer. Jeg regner med at det er, de fleste er på Facebook her. Og sosiale medier kan være en god måte å spre godt budskap på. Så følg med på lørdag. Vi i Norge bør gå fram foran som et godt eksempel for andre land ved å vise i praksis at alle mennesker har lik verdi, uansett funksjonsnivå og egenskaper. Her er sammenheng mellom født og ufødt liv viktig. Undersøkelser og fjerning av foster på grunn av sykdom og avvik speiler samfunnets syn på sykdommer og diagnoser. Det er en stor risiko for at de som lever med de aktuelle diagnosene føler seg stigmatisert.
Dette en viktig faktor å ta hensyn til. Man kan spørre seg selv om hvem sykdommen alvorlig for. Det foreldre, barnet selv eller samfunnet? Vi må rope noen varsko av og til. Og det gjør vi når vi påpeker konsekvensene av det lovgiverne bestemmer. Det gjorde vi i fjor da vi sendte inn høringsuttalelse til Helse- og omsorgsdepartementet som omhandler legers adgang til samvittighetsfritak i forbindelse med henvisning av abortsøkende kvinner. Og også når det gjaldt en presisering av en absolutt grense for senabort. At små barn har blitt liggende på sykehusene på skyllerom for å dø etter å ha vist livstegn i opp til flere timer etter senabort, det en grov urett. Mange jordmødre, mine kollegaer, reagerte, og praksis har faktisk blitt strammet inn. Vi har hele tiden hatt kontakt, og det har vi hele tiden, med fagfolk og journalister i disse sakene. Et varsko roper vi også når vi etter jul klaget pressens faglige utvalg inn, eller klaget TV 2 innenfor pressens faglige utvalg, selvfølgelig, for å bryte med hver varsomhetsplakaten når det gjelder å vise selvmord i detalj på nett-TV. Det kan følge med på den saken også på hjemmesiden vår. NRK fulgte raskt etter med lungesyke Siv Tove Pedersen, som også dro til Schweiz for å ta sitt eget liv. Med hjelp. Begge selvmordene har dessverre blitt framstilt slik at det kan virke som dette var den beste og eneste løsningen for dem. Jeg har stor forståelse at noen kan ha det så tøft at ikke de orker tanken på å leve videre. Men da det desto viktigere at vi som samfunn, helsevesen også, blir bedre på å hjelpe mennesker i slike utfordrende situasjoner. Å tilby mennesker en dødssprøyte og vil aldri bli god helsehjelp. Vi jobber nå med en ny klage til PFU og mener det på tide at redaksjoner og journalister selv kommer på banen og diskuterer det etiske ansvaret de selv har for hvordan omtale selvmord og assistert selvmord selvmord, og hver varsomplakaten omtaler varsomhet i forbindelse med selvmordsomtale. Nettopp for ikke å oppmuntre mennesker som har det tøft og faktisk går med tanker om å ta livet sitt. Der jobber vi faktisk i dag og setter inn store innsatser på å prøve å hjelpe mennesker til å ikke avslutte livet sitt. Og det akkurat det samme som det handler om når det gjelder dødshjelp. Vi har alle et ansvar. Men vi må møte ønskene om dødshjelp med et enda sterkere fokus på livshjelp. God smertelindring, kommunikasjon, pleie og omsorg. Og vi behøver ikke minst å bekrefte hverandres menneskeverd, spesielt når vi ikke der at vi klarer å kjenne selv at vi har en verdi. Vi har alle et ansvar for å verne om menneskelivet, ikke bare politikere, fageksperter, beslutningstagere og oss som organisasjon. Som samfunnsborgere og kristne det viktig at vi setter menneskeverdet på agendaen og jobber proaktivt. Hvis vi ikke kjemper for menneskelivet, hva verdt å kjempe for da? Jeg vil oppfordre dere. Ja, det verdt en applaus. I saken i seg. Jeg vil oppfordre dere til enda større grad å stå opp for menneskeliv og være med å gjøre noen ting konkret. For det det mest sårbare for livet, for menneskelivet, når det som skjørest. Det da vi behøver å bekrefte hverandres menneskeverd. Et hvert liv har en uendelig verdi. Og til slutt så vil jeg si at blir du engasjert av det jeg snakker om og synes det viktig å gjøre noe, så vil vi veldig gjerne ha deg som medlem i menneskeverd. Vi har stand her nede, så kom og besøk opp på standen og bli veldig, veldig gjerne medlem. For vi har mye vi vil gjøre fortsatt, og ikke minst vil vi jobbe med unge mennesker og være med å forme og bygge holdninger og gode verdier helt fra folk unge. Sammen for menneskeverdet. Takk skal dere ha.